Hei, jeg heter Åste Hagen. Jeg jobber som førsteamanuensis på Institutt for spesialpedagogikk her på Universitetet i Oslo. Og jeg forsker blant annet på barns språkutvikling og hvordan vi kan hjelpe barnehagene med å hjelpe barn med språklige utfordringer, slik at de har et bedre utgangspunkt når de begynner på skolen. Cirka 150 avdelinger i ulike barnehager i to kommuner ble med i prosjektet vårt. Og de avdelingene ble da delt tilfeldig inn i kontrollgruppe og tiltaksgruppe, hvor tiltaksgruppen fulgte et systematisk og lekbasert språkopplegg som vi hadde utviklet gjennom et år. Blant annet så leste de historier og hadde ulike språkleker i små grupper. Mens barna i kontrollgruppen fulgte vanlig opplegg i barnehagen. Og vi fant da at de som hadde deltatt i disse språkgruppene i barnehagene, de hadde, eller fikk et bedre utviklet språk og hadde bedre språkforståelse. Og denne forskjellen mellom gruppene var fortsatt til stede da vi kartla språket til barna etter at de hadde gått på skolen i cirka et halvt år. Og dette her er veldig gode nyheter, for det betyr at barnehagen kan utgjøre en forskjell. Altså at voksne kan gjøre aktiviteter med barna i barnehagen som vil gi språkutviklingen deres en boost.